Takk for det, dirigenter, kjære landsmøte. Når vi henter folk til Norge, så er det ikke sånn at det står en sånn usynlig portal på norskegrensa, der de forkaster sin voldskultur og implementerer våre frihetsverdier. Vi ser ukentlig masseslåsskamper, knivstikkinger, skytinger, gjengvoldtekter, grov vold og biler som brenner. Vi ser vandrende kvinnefengsler som nikab og burka, og det ikke bare i Oslo. Så la oss kalle en spade for en spade. Det er ikke buddhistmunkene som er problemet. Hijaben som kom for alvor under Khomeini i 1979 er en politisk uniform for de som tolker islam på en streng måte. Den bæres fordi menn ikke skal få seksuelle lyster av å se dette her. Vel, hvis noen får seksuelle lyster av å se håret til en 9-åring, da bør det ringe noen bjeller. Hijab har nemlig ingenting på skole- og barnehageunger å gjøre. Så forby hijab i barnehagene og skolene i din kommune. Forby burka og nikab i Norge, som mange andre land har gjort. For det er de samme jentene som blir utsatt for sosial kontroll, kjønnslemlestelse, giftet bort, sendt på koranskoler fordi de har blitt for norske. Vel, hvis det er så trygt at de kan sende barna sine til hjemlandet på koranskoler, så kan vi vel kanskje sende foreldrene etter. Det er ikke å mase på foreldrene at de skal ut i jobb når det lønner seg å lenke kvinnene til kjøkkenbenkene som fødemaskiner. Det hjelper ikke å forby fyrstykker, kniver, macheter og jernstenger. Det er ikke redskapene som er problemet. Det er i hodet problemet sitter. Det handler om oppdragelse, om kulturarv. Vi må snakke om assimilering hvis det er det vi vil ha, og vi må sende folk tilbake hvis de ikke vil tilpasse seg. Små kommuner har med barnevern på spleis hakket en sjans. I Oslo så har de flest fritidstilbud til alle unger enn alle andre kommuner, og det ser ikke ut til å hjelpe nevneverdig. Og med de fødselstallene vi nå ser, når kommer en stortingsrepresentant i Norge til å foreslå å innføre sharia, sånn som i Belgia? Kall meg gjerne gammeldags, men jeg synes Norge før var fint, jeg. Da vi kunne gå på gata uten å risikere å bli slått ned, gjengvoldtatt, knivstukket, da drap var en sjeldenhet og pistolskudd ikke suste rundt hushjørnene, da gatene var uten koranklosser og vi kunne gå i barnetog uten bevæpnet politi. Grunnpilaret knaker. Ytringsfriheten blir innskrenket av selvsensur og migrasjonsavtalen. Likestillingen er under press. Likeverdet spises opp, og friheten blir mindre og mindre. Det går ikke over. Det går i seg ikke til. Vi er fremoverlente FRP-politikere i kommunene, men vi trenger hjelp. Takk.